Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny episode med Nelly blir sunn. Denne episoden her, dere, den er rar. Som mange kanskje har fått med seg, så har jeg vært i en flytteprosess i flere måneder nå, hvor jeg sliter i å finne leilighet. Jeg har skjønt at å være kresen, det lønner seg ikke. I hvert fall ikke nå som man skal finne seg en bolig i Oslo, fordi det er veldig vanskelig. Du har jo studenter som ikke kan flytte hit, fordi det ikke er noen ledkollektiv, og så videre og så videre. Så det er harde tider for ganske mange. Da vi sa opp leiligheten vår, så var vi jo ikke aware at det var så vanskelig å få tak i leilighet. Så hadde vi visst det, så hadde det kanskje ikke gått så fort for oss. At the moment, så bor jeg hos faren min. Dere vil også se at jeg bor på noen andre steder i denne videoen her. Jeg har enda ikke funnet meg en leilighet, så det er vanskelig. Jeg har to visninger på, som jeg skal denne uka her, som jeg er veldig sånn, jeg har en god magefølelse på, som jeg håper jeg får. Fordi det å leve i en koffert hos venner, kjæreste og familie, det er ikke gøy. Jeg kommer til å snakke mye mer om det her i videoen når dere får se den. Men jeg vil bare si at som vanlig så er tights.no sponsor av denne videoen, og rabattkoden min Nelly15 gir dere 15% på hele nettbutikken. På det aller meste hvertfall. Jeg sjekket nå, og nå har jo Tights noe sånn medlemskupp, sånn at de tallene som står der med oransje bokstaver, de er allerede liksom trukket fra. Men de som står i rødt, de kan dere bruke min kode på. Men når jeg bruker de klærne jeg bruker i videoen, så kommer jeg altså til å legge ved siden av hva de heter og hva de koster. Koden min varer i 3 dager, sikkert til klokka 12 på kvelden på onsdag, så dere har ikke veldig god tid. Og så håper jeg at dere liker videoen min. Jeg har tatt dere med nå altså, inn i den mest sårbare situasjonen jeg har vært i på ganske lenge. Det er rart for meg det her, og jeg stiller dere også spørsmål om det i videoen. Men til dere som er også deprimert, nedstemt. Hvordan får dere til å trene når det er det dere vil, men ikke har motivasjon til? Hva er deres tips? Gjerne kom med det i kommentarfeltet, så jeg kan plukke opp noen, inhalere dem og prøve å gjøre det i praksis. Men yes, jeg håper dere liker videoen. Hvis dere gjør det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video, og det blir også en veldig sårbar video. Ha det! Ja, da var det på'n igjen. Woo! Sjekk det nye treningssettet mitt. Dere husker jo de treningssettene her som jeg alltid brukte i de andre videoene. Well, jeg har bestilt flere farger. Rosa og gul and purple. De aller fleste treningssettene som jeg har jo vært liksom svarte eller hvite eller beige eller veldig sånn safe farger. Mens nå så tenker jeg at vi går inn i de kaldere årstider, og da føler jeg at det er enda mer viktig å kle seg fargerikt. Men altså, hvor det her sitter. Vi har jo syntes at det har vært veldig vanskelig å trene sånn styrketrening. Det har vært en veldig, veldig kaotisk periode i mitt liv for tiden. Og jeg føler liksom ikke at jeg er helt ut av den da. Ikke før jeg finner meg en fucking leilighet. Så det har vært veldig vanskelig for meg å trene på den måten som jeg vil trene på, altså styrketrening. Som jeg sa innledningsvis, så har jeg veldig lyst til å bare, jeg har lyst til å være i form. Jeg driver også med en gruppeterapi for ADHD, hvor vi har lært oss enkelte sånn, at man skal være sånn oppmerksomt nærvær til det man gjør. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, var jo å gå, eller jogge, for å kjenne etter. Hvor er det foten treffer først? Hva kjenner jeg i kroppen? Få hjertet til å pumpe litt. Hvordan føles dette? Fordi som jeg har sagt tidligere i de videoene her, så har ikke de videoene her først og fremst handlet om at min fysiske aktivitet, eller at min fysiske helse skal bli så mye bedre. Noe den har enormt med forbedringspotensialet, absolutt. Men den psykiske helsen er også veldig viktig. Så den ene leksa vi fikk, det var at vi skulle gå tur hver dag, og så skulle vi kjenne ekstra etter. Og hvis man føler at man ikke får det til, så går det bra. Fordi litt styrketrening er bedre enn ingenting. Og jeg så på, hva heter det igjen? Praktisk info med Jon Almås. Og der hadde vi en løpeekspert på besøk. Og han hadde noen tips som man skulle gjøre hvis man skulle bli en bra løper. Og det var å varme opp, ikke sant? Det var 3 ting som var liksom de beste varme. Jeg tror det var varmeoppøvelser det var. Det var liksom de der høye der. At man gjør det i 1 minutt, og så var det utfall. Og så var det, hva var det siste? Jo, tåhopp. Da er liksom, da trener man mye greier. Så jeg skal kaste meg litt mat, og så går vi ut. Tja, tja, tja. Jeg har ikke kjent i det hele tatt i den avlaget her. Fordi som du kanskje ikke har fått med seg, så bor jeg midlertidig hos kjæresten min. Altså, jeg er jo kjent, men jeg er ikke kjent i sånn turmiljø.
Så jeg er litt sånn usikker. Det er noe skog her da. Det er veldig koselig her da. Ok. Hva er det jeg kjenner i beina? Jeg kjenner at hælen treffer først. At det går en slags bananbevegelse opp mot tærne. Men hovedpresset ligger ikke på tærne, det ligger på putene rundt tærne. Kjenner jeg ikke så mye tærne. Og ved å tenke sånn her, tenke at jeg har bare denne BH-en, trenings-BH-en under, så kjennes denne jakka her god mot den nakne huden. Og det høres så teit ut at man går rundt og sier sånn. Men hjernen vår jobber noe veldig av det. Tydeligvis blir man mer oppmerksom. En ting som jeg alltid har syntes var veldig vanskelig, er jo når noen sier sånn, ja, hvordan føler du deg? Ja, hvordan jeg føler meg? Det ironiske er jo at jeg er en veldig selvbevisst person, sånn at egentlig er jeg ganske klar over meg selv hele tiden. Men samtidig så er jeg er veldig i kontakt med følelsene mine, samtidig ikke. For et godt eksempel er at jeg vet veldig godt hva som gjør meg lei meg, hva som gjør meg irritert, hva som gjør meg glad. Hva som gjør meg sint. Men hvis noen sier sånn, hva slags følelse sitter du med nå? Jeg vet ikke. Og jeg tror da, at ved å trene oppmerksom på nærvær, så blir man mer selvbevisst på akkurat det. Men jeg har snakket med psykiateren min om det her, og han sier sånn, ja, men det er mange ganger jeg ikke føler noe spesielt. Man må ikke alltid føle på en følelse. Du kan være monoton også, uten at det trenger å være noe gærent, hvis du skjønner. Og det er jo noe som redder meg litt, fordi jeg har alltid vært veldig sånn, hva føler du nå? Jeg vet ikke, hva føler jeg nå? Burde jeg føle noe? Jeg synes det er vanskelig å jogge her, fordi jeg er ikke noe fan av å jogge liksom langs veien. Jeg vil finne meg en skog. Men jeg vet at ikke det er noe skog der, og jeg vet at ikke det er noe skog der. Så hvorfor fortsette å gå her, da? Åh, bæsj, altså. Sånn der elsket jeg det hvert tid. Turen stenger. Det er jo et fucking boreslag, liksom. Jeg kan ikke drive noe kødde på her som en 30-årig. Jeg må slutte å si at jeg er 30. Jeg har faktisk 2 år til jeg er 30. Men jeg tør faktisk ikke. Men jeg elsker at det har blitt høst. Altså, det så nesten ut som jeg gikk naken nå. Jævla Oslo. Sånn, da har jeg kommet meg hjem, og jeg har bestilt meg litt digg mat. Wow! Jeg er en så stor fan av sånne her pokeballs. Spicy salmon, edamer, det her er noe gress og noe greier, sylta rødløk. Det her er litt usikker på det her. Jeg tror det er noe sånn mango-greier. Det er så mye laks nedi her. Ai, ai, ai. Italiensk salat. Det er veldig godt. Men god morgen. I dag er det dag 2. Jeg skal gå et ganske langt stykke i dag for å hente en pakke. Så da tenkte jeg, da gjør jeg det. Prøver å gå en liten tur. Altså at jeg prøver å gå litt lenger enn jeg egentlig skal. Sånn at jeg får liksom gått en ordentlig tur. Jeg har forresten på meg det nye settet i lilla fargen. Jeg er veldig fornøyd i hvert fall. Og så elsker jeg melk, men jeg tror faen meg jeg er litt allergisk. Eller hva heter det? Intolerant. Fordi det har vært en periode hvor jeg ikke har spist så mye. Jeg har spist ost en del har jeg. Eller ikke en del, men når jeg først spiser ost, så spiser jeg mye ost. Men det er på de dagene hvor jeg drikker melk, at jeg bare blir så oppblåst. Og går rundt og promper og sånn. Og så vondt i magen og luftsmerter. Og det er egentlig ikke verdt det. Jeg føler jeg har lyst til å ta den hudrutinen. Fordi jeg gløder så mye mer. Men den er så lang, og så skal jeg dusje etterpå. Jeg satt og så på den der Jeffrey Dahmer Netflix-filmen, serien. Kjæresten min gikk lei. Han bare, etter sånn 2 episoder, han bare sånn, hvis det hadde vært noe annet på, så hadde jeg nok heller sett på det. Det endte opp med hudpleien allikevel, fordi, altså, I'm glowing. Wow. Da er jeg på vei oppover hele Torshov her. 17 minutter sto det. Det tok å gå. Ja, det ble bra. Skal jeg egentlig gå oppover der? Det er så jævlig mange folk der. Åh! I hate! Hva kjenner jeg når jeg går? Kjenner trærne mine. Kjenner en liten bris på lårene. Kjenner at det er veldig varmt.
på overkroppen. Men det kan hende at jeg har en folkens boblejakke på meg. Dette er tanker man gjør seg opp som oftest. Hvis det er drastiske endringer. Hvordan man skal kjenne ordentlig etter. Rolig sånn her. Og gynger. Kjenner at hele foten er nedi. Men jeg føler det er ganske digg å ha noe å være committet til. Jeg er jo ikke kjempemye på jobb i barnehagen. Sånn at de dagene jeg bare har filming hjemme, eller redigering hjemme, eller den slags, så er det jo godt å... Fordi når man er på jobb, så har man pause, og man gjør ting sammen med folk. Mens når man er sin egen sjef og bare jobber med seg selv, og jeg som ikke har selvdisciplin i det hele tatt, finner jo det veldig vanskelig. Så på en måte ha noe som man er enig om i en gruppe, som det er, så er det liksom mye lettere, og det er motivasjonen for da kan jeg fortelle om dette i gruppa. Jeg har en utfordring om dagen. Det er å få hjertet mitt til å slå sånn skikkelig. Fordi med angst så får man det. Da blir man redd. Men når man trener, så er det jævlig bra for hjertet. At det pumper skikkelig. Så egentlig er det en trygghetsfølelse. At hjertet pumper. Hør når jeg blir sliten av yoga i hva da? 30 sekunder. Jeg må begynne å skjerpe meg. Jeg må komme i form. Jeg må begynne å ta det seriøst, fordi å runde 30, da begynner du å dra på året. Og det er sånn som om de musklene da. Jeg er sånn som om du spiste torsk til middag i dag. Det er bra. Og i morgen er vi litt usikre. I morgen er det lørdag. Så jeg spiste torsk i middag. Som fredagsmiddag. Bytte jeg tak om torsk. Jeg er ikke så fan av torsk, men han ville ha det. Så da tenkte jeg, ja, jeg føler meg så fin i det her. Nå har jeg lært meg sånn rumpegreier. Det er som om den rumpen. Nei, liten rumpe. Godt. God morgen. Nå så er jeg på et litt annet sted enn dere har sett meg tidligere. Og det er fordi jeg skal bo hos Camilla i noen dager. Bare for å ha litt forandring, egentlig. Så nå driver jeg å lage meg litt frokost, og det er taco-rester fra i går, fordi vi prøver å bruke opp rester. Men jeg har ikke filmet på en stund, åpenbart. Fordi jeg synes det er ekstremt vanskelig å prøve å fungere og gjøre normale ting når jeg ikke har et sted å bo. Og det her er en sånn, sånn er det med meg. Jeg klarer liksom ikke å fungere optimalt før jeg på en måte vet hvordan livet mitt skal være. Klokka er sånn 11 eller sånn, og jeg våkna da Camilla dro på skolen i 8-tiden eller sånn. Så fikk jeg bare aldri sove, og så begynte jeg å svare på noen mailer. Og så bare ble jeg mer og mer våken, og så tenkte jeg, fuck it, nå er jeg jo våken. Altså, selv når jeg skal lage en mindre variant av tacoen, så blir det fremdeles alt for mye. Skal vi prøve å spise den her, da? Dette går ikke. Hvorfor lager de sånn her? Å nei. Det jeg tenker jeg skal gjøre i dag, det er å faktisk trene. Jeg har Tøvne Camilla her. Fordi greia var at da jeg var her for et par uker siden, så viste hun meg hva hun pleier å gjøre noen ganger når hun trener her hjemme. Og det er at hun har på sånn dansere fra et eller annet land med superkul rytmisk musikk. Og så danser de sånn, det er sånn treningsdans. Og jeg ble bare sånn, jeg prøvde meg litt det også, og jeg synes det var sånn. Det så skikkelig gøy ut, og det er jo dans for trening. For de som ikke vet det, så er jeg veldig fan av Zumba. Og det å trene mens man danser, det er jo kjempekrevende. Men jeg tror jeg trenger å bare gjøre denne treningsbiten lett for meg for tida, fordi jeg mister det helt om jeg på en måte legger opp et for vanskelig løp for meg selv. Jeg ble jo kontaktet av en PT fra et eller annet firma som ville jobbe med meg, og som kunne sette opp liksom treningsrutiner som var tilpasset meg da. Og så svarte jeg henne for 6 uker siden eller noe. Bare, hei hei, beklager, den meldingen hadde jeg ikke sett, for da hadde det tatt noen uker siden hun sendte den. Jeg svarer deg, jeg er på vei hjem fra Bergen. Svarer deg når jeg kommer hjem, eller i morgen, eller hva det var. Og så har jeg jo aldri svart henne. Og det er fordi at jeg er på det punktet hvor jeg synes trening er veldig vanskelig. Og jeg klarer ikke den å være committet. Og da vil jeg ikke dra andre inn i det rotet mitt, liksom, hvis du skjønner. Så jeg har et veldig ambivalent forhold til trening akkurat nå.
Men trening må jo ikke være styrketrening, det må jo ikke være utholdenhetstrening. Trening er jo altså, til en viss grad, ellers er det bare bevegelighet, men bevegelighet for meg er jo bra. Så jeg skal prøve meg for det, jeg skal bare spise maten min, og så skal jeg se om jeg finner noe på YouTube eller et eller annet som jeg kan følge, fordi jeg har lyst til det. Ok, da har jeg funnet en dansevideo som heter The Most Fun 15 Minutes Cardio Dance Fitness Workout Ever! Ok. Forresten så har jeg på meg et nytt sett i dag, som er en annen modell enn jeg vanligvis bruker. Dette er den som jeg mener jeg har i rød, blant annet. Det er Levity. Excuse the mess, it's all me, ikke Camilla. Men den har sånn digge detaljer, kan man si det. Og så elsker jeg BH-en bak. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få til det her treningsgreiene. Hvordan skal jeg sette opp kamera og sånn og sånn? It's gonna feel like you're dancing, but it is going to be one of the most intense cardio workouts that you can fit in a 12-minute section. Follow along the best that you can, so we are right there with you. Woo! So we're just gonna start with a step tap here. You're gonna hit our little John. He's gonna say, are you ready? Jeg holdt på i 8 minutter. Ok. Det er bedre enn ingenting da. Sånn, noe som er enklere for meg enn selve treningen med hele den eller blir sunn, er jo å spise bra. Vi har spist veldig bra de siste ukene, og vi har prøvd å ha vegetardager, og vi prøver å ha bare kylling, bare fisk. Men sånn, folk sier jo at liksom, kosthold har så mye å si for at du liksom skal føle deg bedre, og jeg drikker så mye vann, jeg drikker aldri brus med sukker, basically. Spiser så mye grønnsaker hver eneste dag. Jeg prøver så godt jeg kan å ikke ligge i senga og dyrke depresjonen. Jeg prøver å gå ut, jeg prøver å presse meg til å gjøre andre ting, gå tur. Og greier er at det hjelper litt der og da. Men så når jeg kommer inn, så er det liksom samme regler. Men greier er at jeg har ikke energien til å være ute. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det, men for de som ikke er deprimert eller har kjent på den type, hvordan det er å leve med depresjon, så tenk at du har feberfølelse hele jævla tida, bortsett fra at du er ikke varm, men du har den utrolige tomheten i kroppen, den der, og tyngden, ikke minst, og at du føler deg så syk, du føler deg utslitt, du føler at det er slitsomt å gå på do. Sånn er det å være deprimert. Det er som at jeg skal be deg om å trene når du har feber, eller også samme følelse som når du har influensa, bortsett fra den tette nesa, du har den influensa-kroppen. Gå en tur på sats med den kroppen, liksom. Lykke til. Sånn er det for veldig mange som er deprimert, da. Sånn at det er vanskelig å bruke liksom de små smutthullene hvor du kjenner at kroppen faktisk klarer, å bruke energien på det, framfor noen annet du synes er gøy, da, som å besøke en venninne eller sånne ting som også er bra for psyken. Men ja, det er tirsdag 11. oktober i dag. Jeg vet ikke når jeg får til å prøve å være aktiv neste gang. Men jeg tenker i hvert fall at jeg skal hoppe i dusjen, ta hudrutinen min. Nå er det cirka 3 timer til Camilla kommer hjem, til jeg skal prøve å få ferdig middag til hun er hjemme. Jeg tenkte jeg skulle lage laksepasta. Yes! Så håper jeg hun blir glad for det. Mer snakka! God morgen. Ny dag, nye muligheter. Klar for litt jogg. 18. oktober i dag, og klokka er 11:30. Solen skinner. Å, Gud, så digg. Jeg synes det er veldig vanskelig å leve når jeg ikke har funnet ut av hvor jeg skal bo, eller hvordan jeg skal bo, eller når jeg skal bo. Og synes det er utfordrende å grave frem
treningsklærne og komme meg ut. Det er liksom ingen motivasjon der. Men jeg kjenner at så fort jeg kommer ut, så lever jeg liksom her og nå. Jeg har lånt sånn gelé Camilla i dag til håret mitt. Men jeg synes egentlig håret mitt bare ser fett ut. Herregud, så koselig det plutselig blir her da. Det som er positivt oppi det hele er jo at når jeg skal ut og jogge eller gå tur, så er jeg jo på nye plasser. Jeg er på nye plasser hele tiden. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal gå hen. Så her er det sånn treningsapparater. Man vil jo nødt til å utfordre seg selv. Nå kommer vi til 20-åren. Men hva skal vi liksom gjøre her med det? Her er det jo ikke noe sted å jogge. Kanskje bortover der? Kan man gå bortover der? Ja. Jeg tror man kan gå der. Yes. Men liksom, til dere i samme situasjon som meg. Ikke akkurat samme situasjon med at man ikke har en plass å bo, men til dere som har depresjonsdiagnosen og som liker å trene, da, eller som vil, hva gjør dere for å få det til? Har dere på en måte bare sånn, i morgen klokka 10 så skal jeg bare gå ut og ta meg en tur, liksom? Fordi jeg er veldig sånn på feelingen at akkurat nå følte jeg for å gå en tur, da må jeg gjøre det nå, ellers så kommer det ikke til å skje. Eller bare tvinger dere selv ut, liksom? Så jepp. Her ligger jeg da, en uke senere. Skulle egentlig tilbake i leiligheten for å lage mat og sånn til Camilla kom også. Ble jeg jo sliten da, så jeg la meg ut og sove. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Ikke glem tights-koden min, Nelly 15, som gir 15% på hele nettbutikken. Bortsett fra hvis du er medlem, da trekker de jo veldig mye mer enn 15%. Så yes, kos dere på siden, se om dere finner noe digg dere vil kjøpe med. Dette er den treigeste outroen jeg har hatt før, altså med mindre det har vært en vanlig vlogg. Helge jeg senga på en eller blir sunn video liksom, hva faen. Forhåpentligvis så flytter jeg om eksakt en uke, og da skal jeg virkelig ta tak. Da skal jeg kanskje komme meg på sats. Jeg håper dere likte videoen, hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video.